Da har vi vært igjennom den første bolken av kurset. Som dere husker i innledningen, så delte jeg kurset i bolker. Og den første bolken, det var å se på etterspørselssiden. Da lærte vi liksom grunntrinnene. Hva var etterspørselsfunksjonen? Og så relaterte vi den til ulike transportsektorer. Og vi tittet på hva som var spesielt med transportsektoren. Vi ble fortrolig med hvordan priselastisiteten var definert og kunne brukes i ulike prognosesammenhenger. Så hadde vi en gjennomgang sist mandag av oppgave 1, som var gruppeoppgaven, hvor dere skulle bli litt eksperter på priselastisiteter innenfor kollektivtransport. Og alle gruppene hadde jobbet seg rimelig godt gjennom det. Og forrige forelesning så ble dere da fortrolig med det tema som var en liten økonometrisk etterspørselsmodell. Hvordan vi faktisk lager en etterspørselsfunksjon. Og så lærte dere hvordan vi kunne lage og følge de 7 grunntrinnene. Hvordan vi da endte opp med det som var gruppeoppgave 2. Som da var å lage en bitte liten økonometrisk etterspørselsmodell for markedet Åre Gardermoen, flypassasjerer, basert på tidsserier, som var månedsvis trafikk, og vi estimerte en priselastighet som var rimelig på nivå 0,789 minus. Så dette er et marked som er rimelig priselastisk. Og så estimerte vi en inntektselastighet som var høy. Og da fikk dere en gjennomgang for åpen scene. Alle husker den demoen vi hadde her med å kjøre en liten økonometrisk modell mens dere satt her. Noen av de som har hatt dette kurset før har fått den oppgaven som gruppeoppgave, at de har gått ut og gjort den økonometriske analysen med den statistiske pakken selv. Vi gjorde det som en demo her, og den ligger ute på nettet. Og alle dere som da har lyst å prøve dere å kjøre en sånn liten økonometrisk modell basert på de dataene som ligger der, har lov til å gjøre det. Er det noen som har vært ute og gjort det? Ingen. Ingen. Men den ligger der med en kokebok, med dataene, med den første kjøringen som vi gjorde. Og da er det sånn at mange av dere kommer til å bruke den type regresjonsmodell senere. Kanskje nesten alle. Det er fordi at det er en god tilnærming til data å bruke en regresjonsanalyse for å estimere sammenhenger i markedet med bakgrunn i virkelighetens verden, som alltid er enten tidsseriedata, tverrsnittsdata eller intervjudata. Og en regresjonsanalyse er en måte å ta utgangspunkt i virkeligheten og trekke det ut av dataene som kan koke ned til og bli en prognosemodell. Så langt så har dere da det som koker ned til den første delen, første bolken, fra en enkel prognosemodell som var den elastisitetsbaserte, til en prognosemodell som var basert på det jeg kalte for en liten
økonometrisk modell. Ja. Det er så langt vi er kommet. Bolk 1. Så skal vi gjennom bolk 2. Og det er å bli fortrolig med de kostnadsbegrepene vi skal bruke i kurset 5 år. Bli fortrolig med hva betyr det at det er stordriftsfordeler. Alle må kunne det i den oppgaven dere skal løse, som nå er lagt ut på nettet. På nettet ligger nå oppgave 3. Inklusive litteratur til oppgave 3, gruppeoppgave 3. Det er innleveringsoppgave, som skal leveres ikke neste torsdag, men fredagen etterpå. Så dere har gått vel 14 dager på å gå i dybden på det som er neste case. For vi bruker case som en del av det som ble gruppeoppgavene. Det forrige case var priselastisiteter innenfor kollektivtransport. Nå er det konkurranseflaten for godstransport mellom bil og båt, med utgangspunkt i at det er vareeierne som velger bil eller båt. De velger ut ifra sin egen kostnadsminimerende atferd. Finner den transportløsningen som tilfredsstiller deres behov, og velge i et marked bil eller båt. Det dere skal drøfte, det er utifra den typen transportøkonomisk markedsperspektiv, så skal dere drøfte barrierer i forhold til den politiske målsettingen å få, og det heter ikke bare å få gods over fra bil til båt, men det heter i NTP fra politisk overordnet hold å få mest mulig gods på lange avstander over fra bil til båt på lange avstander. Dere skal drøfte hindringer i et markedsperspektiv på å klare å få mer gods over fra bil til båt. Da ser dere med en gang at det caset, det omfatter det vi var igjennom i den forrige bolken. Først må dere da drøfte grundig etterspørselssiden. Hva er det som motiverer vareeierne? Og da lærte vi at det er pris, og det er ulike kvalitetsparameter, det er punktlighet, det er frekvens. Og dere får litteratur, og jeg doserte litt over det i den forrige bolken, og den litteraturen ligger nå ute, som dere står fritt til å benytte. Og i tillegg så skal jeg legge ut en webadresse som dere kan gå inn på og søke. Men foreløpig så starter dere med den litteraturen som ligger ute i den neste oppgaven. Det er da også å håndtere etterspørselssiden, men med en gang vi er over på gods og oppgaven fra vei til sjø, så dukker det sentrale temaet innenfor transportmarkedet opp som angår kostnadsstruktur, og det er at på sjø så er det stordriftsfordeler i den forstand at de har et kostnadsfortrinn med en båt som tar kanskje i vårt nærområde
nye båter mellom 400 og 600 konteinere. Hvis den er halvfull, 200, så dekker du alle de faste og variable kostnadene bare på 200 konteinere. Dersom de oppnår stordriftsfordeler med stadig å øke kapasiteten opp mot full kapasitetsutnyttelse, så er denne sektoren preget av det som i faglitteraturen heter fallende gjennomsnittskostnader. Stordriftsfordeler er fra og med nå definert som fallende gjennomsnittskostnader. Når kostnaden per enhet faller over hele det relevante markedsområdet, så opererer vi med fallende gjennomsnittskostnader. Det er da noe som preger deler av transportsektoren. Høye faste kostnader, høy kapasitet, ledig kapasitet, og jo større volym, jo lavere gjennomsnittskostnader. Og når vi nå sammenligner det med bil, så er et kjennetegn på en bil at der er det av typen relativt stabile, variable og marginale kostnader, som gjør at du får en horisontal kostnadslinje. Når volumen øker, så øker kostnadene per tonn produsert proporsjonalt med volumet, som i et fast forhold. Per tonn koster det av kroner hvis du produserer 100 tonn i transport. Hvis du produserer 200, så koster det fortsatt av kroner. Da har vi at de variable gjennomsnittskostnadene er lik marginalkostnadene. Det skal dere kunne når dere kommer ned i oppgaven, og følger dere godt med i timen, så skal dere bruke den teorien som vi gjennomgår nå. I morgen så skal jeg av sted og dosere for den maritime næringen på Sunnmøre. Og der er kostnadsanalysen og kostnadsfunksjonen en tilsvarende viktig del av den analysen som jeg møter den maritime næringen med i morgen. Og da er hele den maritime næringen til stede i et auditorium, og jeg presenterer da en analyse over status og utviklingen for den maritime næringsklyngen. Det omfatter også rederiene. Hvordan ser markedet ut for rederiene? Etterspørselsanalysen. Og innenfor rederinæringen så er kostnadsstrukturen en viktig bit av analysen. Da går vi til den første figuren som er i bakhodet hos meg når jeg doserer i morgen. Da kommer ikke næringen til å se den kurven. Men som fagmann, alt det sier, så er jeg relatert til denne typen kurver. Tilbuds- og etterspørselskurver. Dette er da en tilbudskurve, en kostnadsstruktur for en utvalgt transportsektor. Det er da sånn at jeg kunne hente fra en tabell. Og denne figuren er tuftet på en tabell hvor du først beskriver de variable kostnadene. Du deler de variable for seg. Det er alle de kostnadene som varierer på kort sikt. Det er
mannskapskostnader, og det er drivstoff, kostnaden på drivstoff, og det er alle de øvrige variable kostnadene som går med for å drive enten et skip, en båt eller en buss. Og de variable er de som varierer med volum og på kort sikt. Så da håndterer vi det som er kortsiktige variable kostnader. Så skiller vi det i alle analyser fra det som er faste kostnader. Faste kostnader i forhold til rederinæringen, det er alle de båtene som de har investert i, som da er kapital input i produksjon. Ja. Og det er da definert i analysen som de faste kostnadene. Har du kjøpt en båt, så har du investert 1 milliard i den båten. Da har du løpende renteutgifter på lån og betjening av egenkapital i båten, pluss at du har avskrivinger på båten. Ja. De faste kostnadene er da de som varierer på lang sikt, men på kort sikt ligger de fast. Denne figuren her er den vi relaterer oss til som den kortsiktige beskrivelsen av kostnadsstrukturen, hvor kapitalkostnadene ligger fast, og så deler vi og spesifiserer de variable kostnadene. Hvis vi da begynner å lage den første uformede kurven, som heter Short Run Average Variable Cost, på norsk er det korttids gjennomsnittskostnader, de variable gjennomsnittskostnadene. Den fremkommer med fra tabellen vår. På et hvert transportvolum så har du da en variabel kostnad. Så deler du samlet variable kostnader på volum, så plotter du inn i diagrammet variable kostnader per enhet. Og når du plotter det inn fra lave transportvolumer til høye, så får du den U-formede kurven som er den som her er omtalt som short run average variable cost. Det er da variasjonen av gjennomsnittlige variable kostnader. Den er normalt for en transportbedrift en fallende kurve i volum. Det første området så faller gjennomsnittskostnadene, så når du en bunn der hvor på tavla du har volumet P, prisen P, der er du på det laveste volumet, og så stiger du igjen ved høyere volumet. Det er da den som karakteriserer bedriftens variable kostnader, gjennomsnittskostnader. Legger du til nå de faste kostnadene per enhet, sånn at du i tillegg til de variable også skal dekke de faste, da får du den kurven som ligger over. Det er da korttids gjennomsnitts totalkostnadene. Da dekker du alle kostnadene dine og også nå er den viktige beskrivelsen å finne gjennomsnittskostnadene. Finne gjennomsnittskostnadene. Så går vi til det tredje kostnadsbegrepet. Hvis dere nå følger
tabellen som dere har i huet, på variable kostnader, så er det sånn at de variable kostnadene endrer seg når du går fra en enhet til to enheter. Endringen av variable kostnader fra volym 1 til volym 2 er da karakterisert som marginalkost. Så endrer de variable kostnadene seg når du går fra transportenhet 6 til transportenhet 7, og endringen da i variable kostnader fra 6 til 7, det er marginalkostnadene fra volumet 6. Endringene i variable kostnader fra volym 21 til 22 er da marginalkostnadene utifra volym 21. Og sånn følger du kostnadsstrukturen gjennom hvordan de variable kostnadene varierer med volym. Og da tegner du inn det som er short run marginal cost curve. Det er korttidsmarginal kostnadskurven. Alle transportbedrifter har tre sånne kurver som dette. Så kommer det. Korttidsmarginal kostnadskurven, den er også U-formet. Den faller først, når en bunn, og så stigen. Så stigen. Ja. Og den stiger da med økende volymer. Og så ser dere at en del av kurven er tegnet med svart tjukk penn. Fra volymet 0 så blir det ingen produksjon inntil vi kommer til volymet P. Hvorfor er det ikke noen produksjon under volymet P? Fordi under volymet P så får du ikke dekket gjennomsnittlige variable kostnader. Og det betyr at ingen bedrifter produserer når det ikke er kostnadsdekning på de kostnadene som varierer med volym. Varierer med volym. Så lærte dere tidlig, og det kommer til å gjenta om og om, at alle bedrifter som er rasjonelle, de tilpasser seg når de har lært begrepet korttidsmarginal kost. Så er alle rasjonelle transportøkonomer har lært at når du skal tilpasse volumet ditt, så tilpasser du alltid volumet der hvor marginalinntekten av å produsere en enhet ekstra, marginal inntjening, akkurat er lik med marginalkost. Husker dere det fra grunnkurset? Alle rasjonelle aktører, uansett hvilken markedsform du er i, så er grunntrinn 1 for en økonom det at du sikter mot å produsere det volumet som akkurat gjør at marginalinntekt er lik marginalkost. Hvorfor akkurat der? Det vet du. Ikke sant? Og det er simpelthen fordi at hvis du produserer mindre, hvor marginalinntekten er større enn marginalkostnaden, så tjener du ekstra på å produsere en enhet til. For da er marginal inntjening større enn marginalkost. Det holder du på med. En enhet ekstra
hvis du har litt mer inntjening på marginen enn marginalkost, holder du på med å produsere en enhet ekstra helt til du har kommet til det punktet at den siste enheten akkurat er sånn at marginalinntekten på den er lik marginalkost. Da sukker du lettere, og så sier du ok, nå går det akkurat opp i opp. Hvis du produserer for mye, så kan du være der at marginalinntekt er lavere enn marginalkost. Det holder du ikke på med. For hvis du da reduserer produksjonen med én enhet, så tjener du penger, for marginalinntekt er lavere enn marginalkost. Da tjener du penger på å produsere én enhet mindre. Hvis du fortsetter når du har produsert én enhet mindre, og observerer aha, nå er fortsatt marginalkost høyere enn marginalinntjening, da reduserer jeg enda litt til. Og det holder du på med helt til du kommer inn til det punktet at du på marginen akkurat har oppfylt marginalinntekt lik marginalkost. Så produserer du for mye, så går du den veien til marginalinntekt eller lik marginalkost. Produserer du for, hvis du bør for lite, produserer du for mye, så går du den veien inn til marginalinntekt er lik marginalkost. Alle skjønner intuisjonen i den grunnregelen i ethvert marked, at når du kjenner marginalkostnaden, kjenner marginalinntekten, så er den siste enheten du skal produsere bestemt av når marginalinntjening er lik marginalkost. Så kommer det. Det markedet vi begynner med å se på, er da et konkurransemarked med en bedrift som har en kostnadsstruktur som ser ut sånn som den er på tavla. Fallende, en uformet gjennomsnittskostnad, en uformet korttidsmarginalkostnadskurve. Denne konkurransebedriften, som mange transportbedrifter, også de jeg skal dosere med i morgen, som da selger tjenester offshore til oljesektoren, de opplever at spotratene, som for tiden er relativt lave, er gitt i markedet. Fordi at det er mange aktører som konkurrerer i markedet om å få kontrakter, så opplever de at ratenivået, spotratene, som jeg også kommer til å snakke om i morgen, er relativt lave for tida for offshore servicerederier. Spotratene på det å drive supply-tjenester offshore i Norge på norsk sokkel nå er relativt lave, og de spotratene oppfatter da rederiene som gitt i markedet. Mange aktører som konkurrerer, og ratene da oppfattes som at de er bestemt der ute i markedet. Hva skjer når markedet er av en sånn form at du oppfatter ratene eller prisene som gitt utenfra? Da er marginalinntekten lik prisen. Når marginalinntekten er lik prisen, og marginalinntekt alltid er lik marginalkost, så får vi den grunnregelen i dette markedet vi ser på her, at de volumene produsenten produserer er nøyaktig der hvor pris er lik marginalkost. En gang til. De volumene som bestemmes i et marked med konkurranse, hvor ratene, prisene oppfattes som utenfra gitt, du er ikke stor nok til å kunne ha innflytelse på prisene, da er du prisfast kvantumstilpasset, så det heter i vår litteratur,
alle konkurransemarkeder er sånn. Hver aktør er for liten til å kjenne at de påvirker prisen. En transportør som transporterer gods, for dere som måtte være der, så opplever dere at ratene er gitt utenfra. Pris per tonn produsert er bestemt ute i et marked. Da oppfatter du det som et gitt prisnivå i et konkurransemarked. Da er det sånn at for et hvert prisnivå du opplever, så bestemmer du volum lik marginalkost. Pris lik marginalkost. Så ser dere noe som er vanvittig smart. Ser dere den kurven jeg nå har tegnet, som er korttidsmarginalkostnadskurven? Den kurven er nå sånn at for enhver pris i markedet, så vil produsenten alltid velge volum langs den kurven. Derved så er marginalkostnadskurven er lik identisk med tilbudskurven. Når prisen er P1, og sett at rederiene som jeg møter har en spot rate lik P1, og det er utenfra gitt, hvor mye produserer du da? Jo, P1 lik marginalkost. Da går jeg inn på prisnivå P1, så tegner jeg den stiplet kurven utover, og hvor mye produserer jeg? Nøyaktig der hvor grenseinntekt er lik grensekostnad. Grenseinntekt, fordi prisen er utenfra gitt, så er grenseinntekten med å produsere en enhet ekstra, er lik prisen. Så denne bedriften med korttidsmarginalkost, sånn som beskrevet i figuren, når han observerer prisen P1 i markedet utenfra gitt, hvor mye produserer han? Det er ett og bare ett volum som gir at marginalinntektene, og marginalinntektene er P1, er lik marginalkost, og det er volum T-stjerne. T-stjerne. Og uansett hvilken pris du velger, P2, P3, P4, P5, så er det bare å ta prisen utenfor gitt, hvor den skjærer korttidsmarginalkostnaden. Da har du det volumet denne transportøren produserer. Hvorfor er da P den prisen som er etter P, hvorfor er den kritisk? Fordi at når du har prisen P1 og volym T-stjerne, så ser du at da er prisen med volym T-stjerne høyere enn gjennomsnittskostnadene. Ser du det? Følger du T-stjerne oppover, så skjærer han først korttidsmarginalkost. Det betyr at da har du i alle fall dekket inn de variable kostnadene. Følger du han lenger oppover, så skjærer han gjennomsnittstotalkostnadskurven. Da har jeg til og med fått dekket de faste kostnadene. Og hvis du tar differansen derfra og opp til pris P1, da får du profitten per enhet. Ja? Da får du profitten per enhet. Så med pris P1 så produserer en volym T-stjerne. Alle gjør det. Og den rasjonelle aktøren innkasserer da her en profitt som er avstanden langs den prikkete linjen fra
korttidsmarginalkostnadskurven ned til gjennomsnittstotalkostnadskurven. Den avstanden er profitt per enhet ganger det med T-stjerne, så har dere renprofitten i bedriften. Det er et rektangel. Det der er det dere har i bedriftsøkonomi. Og P er da kritisk, fordi at ved prisen P, et spotmarked ved pris P, da går du fra P og bort til korttidsmarginalkostnadskurven. Ser dere? Så skjærer da ved pris P, så skjærer du korttidsmarginalkostnadskurven med den andre prikka kurven akkurat i det punktet hvor short run average variable cost er på minimum. I det punktet med pris P så får du akkurat nøyaktig dekket inn dine variable kostnader. Er prisen lavere, så produserer du null. Derved er tilbudskurven sånn at den starter på null, så går den opp til P, så drar du P over til skjæringspunktet med korttidsmarginalkostnadskurven, og fra og med der så følger tilbudskurven nøyaktig korttidsmarginalkostnadskurven, og det definerer hvor mye produsenten kommer til å produsere i et marked med en rasjonell aktør som driver kostnadsminimering. Og som tilpasser seg sånn at den er rasjonell med marginalinntekt lik marginalkost. Det gjør det skipet som dere skal drøfte i oppgaven. Det gjør den lastebilen som dere drøfter i oppgaven. Alle er ute etter å tjene penger. Alle tilpasser volumene. Og alle forholder seg til sine egne marginalkostnader når de bestemmer volumet sitt. Og i denne sammenhengen her så har vi da en stigende marginalkostnadskurve. Ser dere? Den stiger. Og den kostnadsstrukturen du har da er sånn at her har du ikke for denne bedriften stordelsfordelen. Hvorfor det? Stordriftsfordeler er definert som fallende gjennomsnittskostnader. Og her er gjennomsnittskostnaden stigende. Stigende. Så i denne, i dette markedet, for denne bedriftstypen, så er det stigende gjennomsnittskostnader. Som betyr at der er det ikke stordriftsfordeler. Mens i den figuren her så har du fallende gjennomsnittskostnader til venstre for marginalkostnadskurven. Til venstre for marginalkostnadskurven. Men når du er til venstre for den, så er denne typen bedrifter beskrevet med at da får du ikke dekket opp for til de prisene med stigende marginalkostnadskurve for de variable kostnadene. Da har vi den første lille runden. Og det gjespes litt i salen. Dette skal dere ha under huden. Og når jeg får innleveringen om 14 dager,
så kan dere forskjell på kostnadsstruktur for lastebilnæringen og skipsbåttilbyderen, som er karakterisert av en strukturforskjell som dominerer i transportsektoren, hvor noen transportmidler har stordriftsfordeler, fallende gjennomsnittskostnader, og noen konkurrenter, i dette tilfellet bil, har en kostnadsstruktur som er helt forskjellig fra båt, og det påvirker da konkurranseflaten mellom disse to transportmidlene. I oppgaven så husker alle. Dette leser dere også litt om. At det som er hovedproblemet med å få båt til å bli vinner langs kysten, det er når du skal utvikle en effektiv short sea shipping næring, og da er webadressen heter bare www.shortsea.no. Skal dere utvikle en effektiv båtnæring langs vestlandskysten, og der finner du lett litt av utfordringen, at der er varevolumene store, det er tyngden av produksjon av varer er langs kyststripa fra Agder og nordover, finner du veldig mye av vareproduksjon som skal ut. Der er også veldig mye av den fisken som skal ut. Så veldig mye av volumene er langs vestlandskysten. Hvis jeg tar et case som da er en by, en hub for båttransport, som er Ålesund. Hvis de skal utvikle et effektivt tilbud med båt for å få inn nye båter, så starter de med at skal du ha inn en ny moderne båt som skal drive effektivt, så tar den båten minimum en liten 400 containere, en stor, kanskje 600-700 containere, og de er jo store, for å fylle opp kapasiteten. Så hvis du har en båt, så må den ha volymer tilsvarende 400-600. Men har du en båt, så har du lav frekvens. Ja. Så da har du ikke god nok frekvens med å konkurrere med en bil. Ok. Så sier du, ja, da må vi ha en båt til da. Hva gjør du da? Da innfører du igjen en båt til. Skal den fylles opp, så må den ha 400-600 container. Da har jeg fått to båter. Og da har jeg 800-1200 container. Så ser jeg at ennå, når jeg skal ned til Europa, så er to båter for lite. Så må jeg ennå flere båter for et høy nok frekvens. For ofte så sier vareeierne, skal jeg velge båt, så må det være at båt går daglig. For skal jeg velge bil, så bare knipse, så kommer det en bil. Da tar jeg en telefon ned til transportøren min, så sier jeg, jeg skal ha et lass med klippfisk til Portugal. Kan du komme med en gang? Og da kommer bilen med en gang. Og så går bilen med en gang. Han har losset nok klippfisk på bilen til å nå markedet sitt i Portugal. Skal du konkurrere med den frekvensen på avganger, den fleksibiliteten, ja,
Så går du på kalenderen og så titter du, i dag er det mandag. Steike, jeg skal ha salg i Portugal på onsdag. Og båten, den går ikke før på fredag. Hva sier den da? Skal du konkurrere, så må du ha daglige avganger. Da må du gå hver dag. Skal du gå hver dag, så må du ha mange båter. Skal du ha mange båter, så må du ha høye volym. Skal du være kostnadseffektiv med båtene, så må du ta alle konteinerne på båt. Da blir det ikke flere igjen til å gå på bil. Så skal båten være kostnadseffektiv, så må du ha så mange, så høy frekvens, så høye volymer, at gjennomsnittskostnadene per konteiner blir så lav at den er konkurransedyktig med bil. Det blir den ikke før du har nok volym, nok båter, og hvem tør da å investere i så mange båter for å få så høy kvalitet med så høy frekvens at du må ha hele markedet dersom du skal vinne med kostnadseffektivt volym. Mens bil, han kan bare si at ok, jeg har alltid en bil, og så kommer den fleksibelt med høy frekvens fra dør til dør. Da går han rett fra klippfisk opplasting bare en kort time etter behov, så er bilene låste du, og så er han på vei. Mens du kan sitte og vente til fredag, og vente til fredag før båten går. Det er noe av det som karakteriserer kostnadsforskjellen, og som er noe av driveren bak det problemet dere drøfter i innleveringsoppgaven. Da er vi 5 minutter over tid, og vi tar pause.